De dukket opp like før påske, og reklamene har fått Helsedirektoratet til å reagere. Hva ser du bak meg her? Dine reklamekampanjer har nemlig skapt debatt. En reklamekampanje på Aker Brygge har skapt debatt. En is som er opp ned minner for mye på en øl. De hevder bildet av denne såkalte uteisen gir assosiasjoner til utepilsen, og at den derfor er i strid med reklameforbudet. Først, før jeg hadde sett liksom pinnen, så tenkte jeg at det var en appelsinjuice, men... Kanskje det kunne ha vært et glass kaldt øl med skum? Kunne det ha vært?